det ikke fint her? Dette jo nemlig det du våkner til når du her på Haukeli fjellstua. Og i dag så skal jeg teste Telemark, og ikke minst så skal jeg ta en dykkert I badestampen vi har her. Vi skal på Telemark-ski. Har du prøvd det før, Kasper? Nei, men det klarer vi. Det var helt fantastisk morsomt å stå på Telemark, men nå skal jeg teste parallellslalom. Kasper, for en dag det har vært. Ja, helt fantastisk. Helt opp. Så mange opplevelser. Men vi må jo avslutte den dagen på en deilig måte.